Hei, hei, hei! Det er en ny dag, nye muligheter for Kåre, Kvark og meg til å gjøre spektakulære eksperimenter. Og det er varmt i dag, og da er det viktig å huske å drikke nok. En populær drikk om sommeren er jo Coca-Cola, og visste du det at den ble oppfunnet av den lokale apotekeren John S. Pemberton i Atlanta i Georgia i 1886? Og han lagde den faktisk for å finne et middel mot hodepine. Men den kan brukes til mye spennende, og det skal du få se nå, når Kåre, Kvark og jeg skal gjøre noe helt spektakulært. Hei, Kåre. Hei, Kari. Her står altså min venn Kåre, Kvark og forbereder et kjempegøy eksperiment. Kan ikke du fortelle? Altså, nå skal vi gjøre det klassiske cola og mentos-eksperimentet, Kari. Ja. Jeg elsker det. Men det er jo veldig fascinerende, for det er jo strengt talt bare denne leskedrikken og noe veldig godt godis. Men hva er det egentlig som skjer når de treffer hverandre? I cola så er det jo kullsyre, da. Så det er jo kullsyren som skaper denne fontenen som vi skal nå se etterpå. Og vanligvis så holder jo brusen sånn halvveis greit på kullsyra. Når vi putter den i glasset, så blir du ikke en... Det er jo litt piffen en stund etterpå. Men hvis vi får frigjort denne CO2-en veldig fort, så kan vi få litt spektakulære effekter, Kari. Ikke sant? Og da kommer Mentos inn i bildet. Fordi den hjelper med å frigjøre CO2-en, altså kullsyren i brusen, veldig raskt. Hvorfor gjør den det? Da må vi snakke litt om hva kullsyren må overvinne for å slippe fri. Og da har vi i vann, og også cola, siden cola består mye av vann, der har vi noe som heter overflatespenning. Så hvis vi ser på den dråpen her som jeg heller på bordet, ser dere den er litt sånn rund i kanten? Og det er på grunn av overflatespenningen. Og mellom vannmolekylene så virker det hydrogenbindinger som trekker de sammen. Men de som er helt i overflaten, de har jo ingen over seg som trekker oppover. Derfor blir vi bare trukket nedover og innover, så overflaten vil bli minst mulig. Så derfor vil vi ha en sånn rund form. Det er overflatespenningen. Men den må jo da kullsyren overvinne for å slippe fri. Og Mentosen, med den overflaten den har, og innholdet med arabisk gummi og slikt, så er den med på å redusere overflatespenningen, og dermed gjøre det lettere for CO2-en å slippe fri. Ja. Og det er jo veldig bra. Ja, og nå tok jo du den gode innføringen i det. Men hvis man vil gjøre det hjemme, så er det jo faktisk bare da å åpne denne Mentosen. Nå har jo Kåre og jeg juksa litt grann her. Men at du lager et litt sånn, nærmest et lite sånn sylinderrør, som du da kan putte Mentos oppi, for at du skal få så mange som mulig samtidig i drikken. Og et poeng til, ja, hvis du vil gjøre dette hjemme, det er å varme opp colaen til sånn 50 grader. Fordi varm cola, den holder mindre på kullsyra, så kullsyra slipper lettere fri i varm cola. Ha! Det. Og alt dette er altså rundt oss. Hæ? I dette fantastiske skapeverket, så er det altså ting som reagerer på denne mystifistiske og artige måten som dette her er. Og nå er det bare å kjøre på. Og hvis vi da tar og åpner colaflasken. Oi, oi, oi. Her var det mye futt, som det heter. Skal vi se. Kan vi telle ned, Kari? Ja, klart vi må telle ned. Nå kan du få bestemme hva vi skal telle fra. 5, 4, 3, 2, 1. Det var en fin fontene. Åh, det er gøy. Ja da, Kari. Da har jeg vært på kjøkkenet og fått varme av colaen i vannbad. Sånn at vi kan få frigjort CO2-en lettest mulig. Åh. Så da får vi jo ta fram den nydelige designen av Tingesen. Spesialdesignet for anledningen. Og den bare fyller vi helt opp med Mentos.
Ja, her er det bare å fylle på, Kari, til det bugner. Ikke sant? Og nå skal vi få futt i denne. Jeg ser hvor mye cola vi har her. Sånn. Og da er det faktisk ikke plass til mer her. Der! Da setter vi på toppen her. Og så tar vi og teiper fast. For dette her, dette er samarbeid på høyt nivå, Kåre. Rett og slett. Dette hadde vi ikke greid alene. Vi hadde ikke det. Hæ? Vi er jo en slags tretvunnet tråd. Vi har jo Gud med på laget. Det er sant. Det har du helt rett i. Men, ja, først må du bare kvalitetssikre at ikke tuppene farer av. Ja, men da må jeg faktisk ha litt mer her. Og gaffateip, det er altså lurt å ha til alt. Rett og slett. Hæ? Jeg er veldig spent, Kåre, på hvordan denne snasende anretningen faktisk fungerer i praksis. Ja, jeg er veldig spent jeg også. Så da skal du få æren av å trekke ut, så teiper igjen den lille åpningen som vi har. Ja. Skal vi se. Ja, nå er ikke det riktig ennå, så. Så først. Oi! Ja, da får vi løpe unna, rett og slett. Får den ikke faller nå. Sank liksom litt sammen her. 5, 4, 3, 2, 1. Se det du, Kari. Altså, det er vel symbolet på at vi må dele evangeliet med de rundt oss. Det er noe med det, altså. Ja. Når det bobler sånn over på sommerstevnet, når du kommer hjem, del det ut. Rett og slett. Ja, det er som de sier. Alle gode ting er to. Rett og slett. Ja. Da prøver vi igjen, da. Skal vi gjøre det? Vi gjør det. Det er jo altså lidlig gøy. Sammen der, altså. Jeg vet ikke om vi bare må stå her og holde den, tror jeg, altså. Jeg tror rett og slett det. Vi må det. Hvis jeg tror vi klarer det der, å presse imot. Skal vi se? Da tror jeg under der, jeg. Rett og slett. Ja. Takk, takk. Klar, ferdig og gå! Ja, det var jo en. Ja. Den må vi si var vellykka. Varm cola. Ingenting er som det er på en varm sommer der, altså. Det er så sant. Ja, det var jo en. Ja.